Ja då. Bänke då. Det är min. Har du fått den med målet? Nej, jag köpte den själv. Vad tid då? Igår. Vad kostar den då? Sånt där fel. Ja. Vad kostar den då? 4,5. Sovesoffa. Lönna mig. Nu kan du sitta här. Vi kan ägna väl. Jag sitter inte sån. Sitter sån då? Jag lyckar. Du får ikke opp kommodene. Jeg har ikke ommøblert enda, men Marte sa at jeg måtte få deg inn. Visste pappa da? Nei. Jeg skal love deg, den har styrt på i hele dag. Og rundt overalt og fyr og klar. Ja, har du ikke fått lønn da, Kristian? Jo, men jeg får 24. juli. Ja, ja. Så skal jeg bygge natt. Det er litt tors om det er da. Hæ, hva da? At du må sitte sånn. Nei, må ikke det. Sitte sånn som Martin gjør eller ligge. Sitte sånn som dette, for å putte av den enden, så ligger vi sånn i andre enden. Synes du ikke var kult? Ja, det var fint da. Dra ut skuffet da. Det er sånn håndte. Ja, så. Reis deg opp, og så drar du ut. Ja, vi skal det her. Ja, den drar den helt ut. Og så drar du opp den svarte med håndtaket. Håndtaket. Håndtaket, det går da. Ja, men det var også noe problem. Mot deg. Hvor kjøpt dette? Bohus. Enkelt? Ja. Seng. Men hvordan skal du møblere det da? Jeg skal se. Litt lærere om det. Nei, det er ikke lite. Det er akkurat plutselig. Senga der, så er klærne foran, og så er kommoden veis her. Du kan jo ha senga sånn som du har der, så du har en kommode der og en plass i det. Nei, men jeg vil ha senga vekk. Kling, kling! Skjult kamera av Vinterreise Dagsland. Hva er det? Du skal ikke filme meg, altså. Hva er det? Bloggen? Hæ? Hva er det? Bloggen? Nei. Jo. Det skal du ikke.